Hallo og velkommen tilbake til en fan-poem! Og der spiller vi Rocket League igjen, og jeg tilbake. Jeg tilbake igjen fra påskeferien. Det kommer til å bli videre igjen. Jeg vil bare si det, det kommer til å bli videre igjen. Men problemet er at på fredag så reiser jeg til Kristiansund med kompisene på håndballturnering Kristiansand-turnering. Da blir det ikke videoer, bare på fredag. Men det blir videoer nå i helga, og jeg skal prøve å lage så mange jeg bare kan. For sånn at dere kan nyte de. Ja, det er bare det som sier, for jeg gleder meg skikkelig til å lage YouTube-videoer igjen sammen med dere. Eller lage videoer til dere, og, fordi jeg synes det er knallgøy. Fordi jeg liker veldig godt at folk liker filmene mine. Eller videoene mine, fordi jeg tror alle synes det er kult å ha at folk ser på videoene som folk, sant? For eksempel hvis jeg var på for eksempel hvis jeg abonnerte på din kanal, så jeg på deg. Så tror jeg du hadde ville likt at jeg så på deg. Hvis jeg var din abonnent, for eksempel, sant? For hvis du abonnerer på meg, så blir jeg super takknemlig for at dere abonnerer på meg. Åh, jeg skorter. Men jeg bare setter veldig pris på at dere ser på meg. Det er jeg veldig glad for. Først har han en fast spark, setter seg fast, og så kommer jeg, gir full gas, og bare boom, rett i mål. Det var en god mål, det syntes jeg. Og så for dere som ser veldig mye på min kanal, jeg kommer til å begynne å spille på PC, fordi jeg skal få meg ordentlig PC, som ikke kommer til å ha hacka. Det kommer til å bli veldig mange Minecraft-videoer, tror jeg. Sammen med Sindre, Ole Petter. Og det gleder jeg meg til.
skal jeg ikke slå den. Med meg selv. Selvmål blir det vel da. Så du ikke den backflippen! What? Det vant jeg! Booms! Hot Wheels, det gøy det også. Ta noen til, så blir det... Så blir det litt kort! Oi, sånn! To mål! Ok. Det kommer aldri til å gå bra. Se! What the shit? Nei, jeg hater dette type gamet. Du lyger veldig mye nå. Eller poncho, eller hva svarte du heter. Poncho, nei! Alt for gode her, sannsynligvis. Du løter! Men det ga altså, det var litt sleipt.
Yes. Jeg vinner uansett. Så jeg trenger ikke gjennom. Åh, jeg tror jeg skorpte der. Nei, akkurat ikke. Trenger ikke gjøre noe. Bry meg ikke. Nå må jeg bry meg. Igjen. Ok, jeg vil bare få han til å ikke score denne gangen, for score den gangen til, så blir det overtime, og det vil jeg ikke skal skje. Der vant jeg! Gio! Men det var jo på en måte litt juksa da, fordi jeg fikk å bytte team. Men takk for at du så på, legg igjen en like, abonner hvis du ikke har gjort det, og ha det bra!